God dag, alle sammen. Jeg nu det om feirvar. Bønnen som Jesus lærte å kunne be. Og det kommer ganske på her. Så leis. Herre Jesus, jeg ber jo om at ikke må være sagt i det som ikke fra det her. Og Herre, jeg ber deg om at alt som sagt må komme bæres fra det her. Amen. Bøn. Jeg vet ikke sagt det be. Tid til at alle prøver å be. Så eller så. Så må du ha ordentlig vel og flott år og ånder til bare et hjerterop kan man lete etter årene og finne ganske slik årene, men det er også en serie tanken om. Året bøn, det nevnt om 600 ferier i Bibelen, så det er et totalt major ting i Bibelen, heter vi be. Og det er nevnt en 25 ferier i Bibelen om Jesus, at han be. Ofta be han før han til viks, om morgenen tølja, og han lærersveinen vakna, og så fører han ut i et øyested, og her be han. Om det stendet at han be en halvan åt. Han be for bøttene. Han be for Lazarus. Det er ikke eit av bøn til Lazarus, han kom ut. Han som deg var. Han be i samband med søster kveldmåltøyene. At han var risen, jeg finner ikke at dårlig just ligan, så be han eisen. Og det er en tøttjestø og i Nødja Testamentet at vi leser bøner, altså siterer jeg, altså gassareir, lang, gassareir, sitat, fotbøn, tøttjestø og svart. Og jeg kan nevne noen dømer som de kan kjenne. En lengbøn stender i Johannes 16, og vi kallar for høvdsprestabønnen til Jesus. Han ber her først for seg selv, og så ber han for lærersveinen, og som da tria, så ber han for alle timer som får komme settene, som kommer til honom. Det er faktisk jeg og du. Og at du alle avhørser legger mest til at temaet her er eit, og det er einleik. Det skal ikke stå som det er, det er bare en liten parentes. Nå, han ber eisen i Getsemane. Han ber av krossen, flere bøner. Og da vi fører hvor ut i Apostelsøvnene, så en av de første kapitlene, så vil det be Peter og Johannes Tekner og sette fire rai her. Tar det jo i luftsvannet faktisk her. Men der ble så slept det ut. Og det får alltid til samkomne, og de er så iverglige, og så ber de en fellagsbøn. Og hun alltid siterer, lengbøn. Paulus ber flere bøner, der siterer jeg, Johannes ber, sitat. Og så kanskje den kjenteste bønnen som vi skal komme til, enn den her, feirvar. Og jeg kaller denne bønnen som Jesus lærte å kunne bia, tog jeg at i Lukas 11:1, så stendte det at en av lærersvann Jesus kom til hans herre, og sier så leis, Johannes Døybaren, han er larsen og lærersvann av bia. Kan du ikke eisen lære å kunne bia? Jo, sier Jesus. Og så lærer han der hese bønn. Han stendte først her i Lukas 11, og her er det stått på en 2 vers. Men så stender han så i sin heilt, i Matteus 6, 9-13. Det er langt utgave, en komplett utgave. Og Arne vil lese feirvar, så er det 4 vers arbeid åren i kapitel 6 i Matteus, versene 5, 6, 6 og 8. Og vi er midt inne i fjallarprætikene. Det er midt inne i fjallarprætikene Jesus underviser det her. Man prøver å lese det her. Ta de bia mot det ikke være som hyggelarner, til ta mot damer og standa i synagogen, og ved mot noen og bia for at her kunne være satter av mennesker. Sannelig sier til henne, tar jeg langt å finne til lønnsøyene. Legg mest til, nå fører vi det flertallet og gjør det eintall. Vet du hva mener til å si eintall? Da er det 2. Og ikke tid. Øtline verste, eisne feirvarbønnen, som hun er i flertallet. Da kommer det navn og løtt. Men dette vers, dette er eintall. Men 2,
Jeg og to. Ta vi det ensammel. Ta du bier, færre i kamertøyt, lett at du hortøyna, og bi til feir tøyn, som i London. Ta skal feir tøyn, som ser i London, lønna tær. Vers 6. Nå finner han irat i flertall, og han vil være i flertall. Og i bønnen tekker han mot det ikke farfangt takk og årene oppe sammen, som heitningene så det halte at det skulle være bønhørter. Ta vi tar nøyt av mange år, vers 8. Lugis tog ikke time, og så gjør vi til øl avverda. Tog feir tekker av veit, kvært i kontor var åren til bia han, at skulle komme til. Men det er veldig viktig. Tog feir tekker av veit, kvært i kontor var åren til bia han, og så lærer han en bøn. Og man kan spekulere, hvor skal vi så bia? Men jo, vi skulle bia, men hadde i stadvek en verleik. Og så kommer man til bøn, kommer til bøn. Og Jesus sier, etter hans munne, tog skulle du bia så leis. Og den bønnen som jeg setter på her, hadde den som jeg har hvordan lært i skolen, og ja, hun var byen i kyrkjene, hva en sånne damer kom nått. Hadde ikke akkurat han som stender i Victor så tog jeg. Jeg tog ikke henne, jeg tog bare hesa, så tog jeg sett han på her. Jeg gitt det flest i mer familier, vi hesa oppgavene. Vi bor sida det samme, så det lukket mye. Ellers, fei var, til som er til himmelen, heilagt ved navnt ut, kommer rydget ut, ved villig tøyn, som i himmelen så gjør. Det kunne det akkurat daglige brei. Og fyrtje og synder okkar, så vi leiste fyrtje av teimen, og vi møter okkom synda. Leie kan ikke frestninger, men frest okkom fra djedla. Tøy tøyte rujtje, valgte jo heiren, atlar over. Amen. Hadde bønnen. Veldig stort. Først sier han, feie var. Legg mest til at han sier ikke, bruker ikke god. Det kunne vi naturlig å si, heila er god, stor er god, veldig er god. Nei, han bruker feie var. Og da skal sier man fella var, og en skal sier man our father. Og at husker hvis det skal være fata unsa, feie var. Det er mer personlig. Og hvis han er feie akkurat, eller pappa, så man kan det bare bety at det er at ja, men så er det vidt bøtten hans her. Skjønner du? Men samtidig, god han er jo ande. Så det er ikke fysisk meint. Og pappa min, han heter Hans Albert. Det er ikke han vi snakker om her. Så til det stendet ferier, så er det iført den tøtten ikke sjåd. Det er han som er skaparen min, han er min opprørende. Kanskje leverer vi fortelleren en liten søv, og da bøttene kommer var små. Så sier den ene døtteren, Silja, forteller hun hjemme at hun er veldig kjønne jenta, og hun eier 2 pappar. Altså, hva skal jeg si, en biologisk pappa og en stedpappa. Men Silas, som er 4 år yngre, og var pikkelig dranker, rann rundt av gallen, han sier vi stod en kjølse litt, og da tog litt, og bare siden vi er i sundagsskolen, til han sier, jeg har 5 pappar. Hør du til? Altså, fortell. Jo, 2 pappa, og God, og Jesus, og Helliganden, og Herren. Så jeg mangler ikke pappaen her. Så da det stedet ferier, pappa, så er det iført for den tøtten, som du sier. Jeg vet ikke hva tanker, hva assosiasjoner til først, til jeg sier året ferier. Så jeg vet at ikke alle fedrer, pappar, er perfekt. Så de sikkert du først så øle påstår, men jeg vet det, det får ikke øl. Som du får det, ja, ikke øl. Men jeg lov der, hesen ferier, han er god. David er ikke Herren, altså Jahve, er hiremoen, mer fattast ønske.
Salme 23. Vi ber kollektivt disse bønene, eller han, man kan ikke be individuelt, men eisende kollektivt. Alltid flertall. Men hun kan ikke det eisende beast sjølver, ensammadler, tar man ned i løgnkammeren. Og det noe vekkert vet du alltid at hvis jeg bier sjølver, og jeg bier flertallet, ja, men så bier jeg faktisk vekkene mine medsystjen. Så bier jeg som er pastor av troerfamiliene. Til hun jo flertallet. Gjev okkene det, okkene daglig brei, hvis jeg bier henne. Okkene ødel. Bier vekk okkene ødel. Det gjør du eisene, hvis du bier henne, ensammadler. Så sier han, «Tu som er til himmelen». God, han er fjærer, vi først. Men han er eisende nær. Altså, han er her oppe i himmelen, men han er eisende pappa. For jeg bruker fagår, God, han er transcendentor. Det mest er god, han er hagre enn skapande verst, og han er avhengig av skapande verst. Men, et fagår er rett, han er eisende immanent. Han er samstånds nærværende ui skapande verst. Så transcendent, ja, og immanent. Beg. Og det er faktisk ikke å noen ting som jeg sier, så er god. Beg. Det er tvei ting. Ikke alt, det er tvei ting. For det er det meste som vi kommer til å ha. Ta som. Og så et avverst, det griske året som ble nødt fri himmel, altså to som er til himmelen, til flertallsår. Altså, to som er så i himmelen noen. Hvis man ikke ut i danske bibelene fra 1992, altså den danske folkekirken, til bibelene, så stender du som er i himmelene. Flertall. Nå. Det stender omgående i bibelene å forklare første himmel, andre himmel, tredje himmel. Det stender ikke forklare på andre måter, men sambar jødisk tradisjon, sambar kristne tradisjon, og var 1000 må de sagt, så er det flere nivå, godt forstår her, flere sferer, godt forstår jeg rett her, av himmelen, flertall. Den første himmelen, til den fysiske himmelen, her som skudgen er, og her som fuglene flikva, bare der, til den første himmelen. Vi leser første Mosebok 1:20, så sier Gud, fuglar skulle flikva i ved hjørnet, under himmelkollen, og så vær. Første himmelen. Andre himmelen, første Mosebok 1:14-16, her beskriver hvordan skapar den andre himmelen. Det er universet, til allheimeren, til kosmos. Altså månen, det nærmeste, og så solen, og planetene i okkar solsystemet, udettene, og så alle stjøttene i okkar egna mjölkaveie. Vi er jo parst en stor galaksa, som er tallersken form av, og så vi er ut milliarder av galakson, milliarder og fantasiliarder av stjøttene, jeg vet ikke hva det er ut, andre himmel. Så er det en tredje himmel, og han er bosav av Guds, og det er her vi skulle være en dag. Johannes 1:2, tror jeg. Jeg lar meg lykke lese et annet fil, og forklare et annet først. Og i 17 Korint 12:2, her sier Paulus noe øyelig avhverst, og jeg citerer. Han sier fra en mann som for 14 år siden var riktig bostor, lykke inn i tria himmel. Så heter vi tria himmel, det er ikke noe jeg finner på. Paulus skriver om det, inn i tria himmel. Johannes 14:2-3, øyla kærleksfullt frasøkn alt, ja. Jesus sier såleis, og i huset færs munser nekve bosteier. Var det ikke så har jeg sagt til til han. Jeg færre bostor, er gjerra tikkun sted til reier. Jeg kom i atter, og tætje tikkun til mun, så jeg sin tid skulle være her som jeg er. Hadde steg her alt tryggvande for å være sammen vi gode og i alle ræver.
Så hvis vi tenker det året etter i himmelen nån, i flertallet, det er det jeg har god rævor i ødlån, eller viktig å minnes skilja, at god har rævor i ødlån her som trimon himmelen, ødlån her som trimon sfæron, eller han rævor i ødlån sfæron av eksistensen. Han er herre og de skjønlige, himmel 1, himmel 2, og til åskjønlige, og i ødlån dimensjonen av eksistensen. Og det skal legge mest til, her er en balanse i tenkenen, for det er så leis at God som feir, pappa, han er intimor, han er nær, han er kæresfodler, han er vissunne heile anda som pant. Ui, mer og ter, så nær er han. Okay? Hins og Jan, han er samtidig majestetskur, opphevjaur, suveren og kongur og i ødlån himmelån. Og helt av vi tar som det første himmelen, så er det her som vi er og her reisende. Så er det heilagt ved navntøyt. Heilagt ved navntøyt. God, han er uendelige heilaver. Han er 100% perfektor og uten synd. Og hvis det bare til å si 120%, så er han 120%. Han er perfektor. Alt som han er. Og øyelig avhåverdt frasøkninger i Isaiah 6 kan vi få oss av lydet kickhål inn i himmelen, liksom en hår åpner seg bare. Han har løtt om man ser lysen og så, atter. For lykke et lite blikk inn i himmelen her på et. Serafer stod rundt om han, herren. Der hadde 6 vantjer kvar. Vi tveim av fjallte, seraferen anlite. Vi tveim av fjallte han føtner, og vi tveim av fleihan. Her nikve serafer. Og ta råpa kvar til annan, heilaver, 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 er Herren god herskærarna. Serafan gjør det alltid, det er alltid gjørst det, det er alltid gjør det. Ødljøren er full av dord hansara. Og så kommer responsen til Isaias, han sier dette, ta seg jeg, vei mer, til utvi mer, til er med vi åregnen, verden. Han sier seg selv en kontra, den heilager. Åpenberingen 4:8 er akkurat så med åring. Og når det er Johannes evangelisteren av Patmos her, som på samme måte får et lite kikk, et lite blikk inn i tredje himmelen her på et gang 4 sier. Jeg tror hans måte beskriver det fram oppa. Åpenberingen 4:8. Mitt 4 hasete og i himmelen var det 4 verer som beskriver disse verene, hvordan det ser ut. Første del av nått til Gjøder og Peter sier heilaver, heilaver, heilaver er Herren god hin allvalgt. Han som er, som er og som kommer. Ja, alfa og omega. Og ikke annar enleg ikke god i nevntur trutja ferie på enda maten og ta tverferier. Det sier meg så mye at kanskje på tog til at ødlen enleikon man kan se til av god, så er heila leidje den upparste, den fremste, den fyrste. Så det nå er nevnt trutja fyrir på enda maten. Heilaver, heilaver, heilaver. Det kunne vi godt huske å løte om alt. Nå, Guds navn, Jahve, Jehova, det er langt og heilagt, og hvor blir vi så heilagt være til et navn, altså om at bliva, det er ikke frem og i tøyene. Det er en bøn om at Guds heilalegge må eisne være komma deres parster av hesar gjør og komma byggva ui okkom ødlån. Så vi må leva halka i liv. At en bøn inn i framtiden med Guds vilje, Guds heilalegge må seira inn i hesar planeter eisne hva er at vi mennesker genga rundt. Så er det kommet rydde tøyt. Nå, Guds rydde til noe komme. Og i Kristus. Johannes 8, 36 sier så leis. Rydde mot er ikke av hessen heime. Det er å si, ok, Jesus kom, han gjør ikke rydde akkurat som Franka rydde, eller Ester rydde, eller hva. Han blir ikke statsminister, eller konger, eller ministerpresident, eller rydde. Nei.
Johannes 18:36, her sier Jesus, rydde Guds innan uitikkon. Det så lest det Hans rydde inni ui hans herra bøtnon. Så Jesus har gjerst vi tog inn konkur her å gjøre, ikke vi herstekka lånt og blå konkur her, men vi er ombrøyda eit og eit gjerst, venter det vi. Eit og eit. Sånn blir han konkur. Og dette rydde det byrja, men det er ikke fullkommet igjen. Vi er ikke kommet helt på plass igjen. Vi ber om at Kristus må råa inn i ui okkon, og ultimativt, og i ødel heimenon, tar vi sier, kommer rydde tøyt. Dette er en radikal bøn. Jeg vet ikke om du hoksa hva det er du byr, tar du byr etter. Men det er radikal bøn. Tog en gjottar god som konga ut her, og i mer, og i heimenon. Og vi ber om å være pastor av hessen rydde. Henda bønner eisen kan nok eisen inn i framtiden, langt inn i framtiden, til setten kom og Jesus er. Tid Jesus for å komme atter. Kommer rydget ut. At det er en langsel. Jesus kom. Og ganske alle vil til dømme det eisen. Kommer rydget ut til alt vi just i orden atter. Det som var brått. Så er det veldig viljetøyen som i himmelen så gjør. At det hjelper å bo i tvei. Det første, altså, Guds suverene vilje, altså han skapet alt. Han heldet av køyrande, og her er en ende her, og alt her i midten, der store linjene er. Suverent, han sier, det kan ikke pilke vi, så han det ikke, god. Men så er det hans vilje, og i menneskene, hans vilje at hver menneske skal leve selvbøye, frivillige etter hans vilje. Og dit, det er ikke verlet alltid, og så lengt ifra. Men vi ber Jesu bønne at mennesker selvbøyen må fylle Guds skal vilje. Være vilje til som i himmelen så gjør. Hvor bøyer han så opp på himmelen og gjør? Og i himmelen, her hender Guds vilje på en av veien. Her er noen forenger. Her er ikke en angel som sier, jeg er først streik og det er nok klart. Her hender hans vilje på en av veien. Så vi ber at det skal bli av hjørnet som det er i himmelen. Eller vi kan bytte det om, eller vente det høtte. Vi ber med hjørnet skal brøytast som verer som i himmelen. Det er himmelen noen. Vi ber om Kristi sinnele, til han som den eneste har alltid gjort Guds vilja. De menneskene skal ikke se manne. Er det møvelet, så let henne kærlig fære fra meg. Men så kommer årene. «Tå ikke som jeg vil, men som du vil.» Matteus 26, 23. Så vi ber ultimativt. «Ikke som jeg vil, men som du vil.» At det er en radikal bøn. «Ikke som jeg vil.» Hvor dere vil ikke det som jeg vil? Tid vil at vilja til i større mån. Ikke som jeg vil, men som du vil. Da du blir hessa bønna, så blir det hessa bønna. Så kommer vi til djev okkerne det, okkerne daglige brei. Og at det er til nok ikke, han mener nok ikke bare vi brei, tror jeg at hvis vi bare i brei, altså jeg vet ikke, kalbaksbrei, folkånsbrei, så det døy av underernæring. Ikke nok. Så det er nok symbolst for alt som vi har bruk for. Og vi har bruk for nok som nekvån for at ivleva. Altså, jeg mener så vi annan mat og drekka, klæger, teker, høtte, gå og helsevånande og så fremmes. Det er nekvån vi har bruk for det. Så jeg tykker vi har symboliserer alt det som åkken tørvar. Da vi blir om daglig brei. Men legg mest til, alt som vi har bruk for det, altså, god er just en match. Det er spesielt som vi sier nå. Jeg har bruk for mæte. God er skapet en match. Han skapet mæte her ute som jeg kan teka og ete.
Jeg har brug for å drekke. Han har skapat mat her ute. Vatten og kola og jeg vet ikke hva, som jeg kan drekke. Jeg har brug for ilt. Han har skapat ilt, så jeg kan leve. Det bakterier og straler og vet ikke hva som alle til å leve av oss. Han er givet oss et skal, han er givet oss en vergemekanisme i oss, så vergemøter tog. Så imot til alt som vi har, alle tørver, så er et match skapt til at møte du. Kan du følge med? Annars har du ikke livet. Hva kommer det fra? Det kommer fra skaperen. God er dere forsørgere. Og det er en av hans navn. Jehova Jire eller Jaire. Det betyr Herren er min forsørgere. Herren er han som forsørger. Altså, vi menn og sikkert kvinner, vi sitter jo selv som forsørgere. Men jeg forteller der, du er ikke forsørgere, utan så god har givet der evnene er forsørgere. Han er han verilige forsørgeren. Jehova Jaire. Og så stendte jeg ut det. Det var kun ut det, og det daglige brei. Hvor ut det? Hvor ikke morgen? Ut det. Og jeg hadde dette peikere med oss i Øystadsfeltet, og det var i øyemørsene. Så kom mannen ned, 12 morgenen, og de får ut og hentet av ham. De fikk å vite, ikke teka til i morgen, så jeg gjør dere med ut det. Og i morgen, og nødvendig der, ta for det til tanndagen. Det er nok vi alle er god å gjøre. Han sier ikke for meg, og i det. Så bjørs ikke store morgendagen, så han sier ikke for til avgjør, at avgjørt utsøkt til avgjøren kommer, og i det sier ikke for det her. Han ikke vi skulle ha avledet honom som forsyrkjere, og ikke livet i egnar styrst, og store for morgendagen. Og ja, jeg vet, hadde ikke nevnt i praksis, men sikkert det han vil. Kanskje er en iverførde tøtningreisen her ved det daglige bregnen, til Jesus sier flere ferner, noe lukkende som at jeg er lysens brei. Tannu kommer til mun skal ikke hungre. Johannes 6:35. Han sier det nok ofte i en variant. Så ans åkken tørvar daglig brei, ja, så tørvar åkken eisne daglige Kristus som antallige føye. Du er så tjata som Kristus. Djev åkken det åkken daglige Kristus bæg i sjøy. Så kommer vi til noe som er eisne av verstadje. Og fyrtje var åkken sinter åkkere, så vi eisne fyrtje av teimen og imot åkken sinter. Her kopplar han saman til loddratta, fyrtje handa veien, og til vandratta, fyrtje handa veien. Ja, det er som om at så er bend som rørmenn bruker, 5 grader bend, altså vattner den handa veien, og så får det sendt handa veien. Altså, det som kommer ned handa veien, det skal for handa veien. Det skal ikke stekke her som er. Ok? Og i så bønene så vi kjenner vi okkara skuld, eller sinter, med ved skode. Og det er best han som kan fyrtje hva Jøkken og Jesu øvdar offere av krossen. Men samtidig så kallar hendan bønnen noen til å fyrtje hva øre mennesker nesten. Tøy, vi da selv møter ikke nøye. Altså, gjør ut etter det som først er gjørst møtet her. To, da, har møter ikke nøye, fyrtjøring. Det skal ut, ikke bare kan fære ut, det skal fære ut til alle medmennesker som er noen del. Her som du tar rad. Det kjenner seg lyknes om en omiskonsamma tjeneren, Mattias 18:21, og handler om akkurat dette. Viser at han som nok der fyrtjøva, har ikke skilt Guds nøye. Men så kan man spørre, ok, men mest er det så at Guds fyrtjøving er treida av det fyrtjøve, altså er frelsen treida. Og her tenker vi det er øyelig viktig at det skiljer tingene sånt der. Det er øyelig noen bibelske ting, skal man kort ut vei. Etter min utledning var sikkert sånn rødt, og jeg vet fra kyrkjesøvn og samkomstsøvn er det så. Altså, til å være frelster, fyrtjøkssyndene, og bli frelster, kom i himmelen, til av nøy. Johannes 3:16. Til vi trykker av Jesus Kristus og ikke annet, er vi være frelst.
Til så høgt elsker jeg god heimen, at han gav sånsvinnen einbørna, for hvert han og tror han skal være frelster og ikke fortapast. Så til vi trygg, Efesos 2, 8, 9, og jeg kan nevne 4. vers om det samme. Så la oss ikke blanda tingene sammen. Frelsen vi trygg. Men God legger øyelig an den da heter vi at han fyrtjeng som kommer nyer og for ut handa veien, og han går sammen på en måte. Hvis vi ikke vil fyrtjeva, så akkur sle av ikke fyrtjeving handa veien eisene. Han går sammen. Jeg tror ikke helt at jeg greina det. Jeg har rønt å lyssne til det, men jeg tror ikke helt at jeg greina det. Fyrtjeving den eneste plikten som vi nevnte i disse bønene. Det er ikke plikter i Bibelen. Du skal gjøre hett og hatta, og jeg vet ikke hva vi skulle gjøre av plikten. En plikt nevnt, til hentan. Så fyrtjeving helt sentralt i kristne løvene. Så utan fyrtjeving, så var vi ikke Guds bøttene ultimativt. Utan fyrtjeving av nastanen, så var det ikke en einleidje med folk. Så var det ikke kærleidje med mennesker. Helt avgjørende heter vi fyrtjeving og i kristne trunne. Videre fyrtjeven, så leser vi kunne fyrtjeve. Det hong sammen. Han går ulla størst sammen. Så kommer vi til det neste. Leie kunne ikke frestinger, men frelser kom fra de edla. At de skal stende fri oss fra det åne. Ikke frels, men fri, altså fria. Jakobs brev 1:13. Ønske sier til han vil frestaver, vil frestaver god. God vil ikke frestaver av henne ytla. Og så kommer det, og han frestar heldur ånka. Ok? Så man kan få hoksa her, leie ikke frestinger, jeg kan god rundt og ha tendenser til å leie ikke frestinger. Nei. God frestar ånkan. 4:13, bare for å slå det fast. Ongen fresting kom av dikken, og at året kan tøyes til rønt eisene. Ongen rønt. Her kom av dikken uten menneskelig og gode trofast. Han skal lete dikken være, han skal ikke lete dikken være fresta uten rønt, uten det og i tider og ment. Nei. Han skal se meg vid frestingen gjøre eisene utgångene ur henne, så de får 12. 4:13. Men hva mest jo så at her, leier kan ikke og frestinger. Som jeg nevnte, det kan eisene betyde året selv, from året. Leier kan ikke og rønter. Det er sint noe annet. Så selv om den orangen sin snedige forskånd, så leier han okkur i at tilgjøre det først. Leier okkur jokken rønter. Og det som pastor i at testa okkur og testa okkur er trygg. Han løyver, han løyver vi først har hørt ting henta. Men enda mal er omkant vi, vi skulle være frestaie og fettla og fære i sår. Men motsatt at hjelpe okkur at komma til et bedre sted. Veksa. Hva er det så til idla her beint? Og Jesus ser man ikke noen som hekker nærmere etter årene som er brukt, så merker det ønskap som heilt. Men det kan ikke tøyes til faktisk hin idla, altså Satan. Frelser kom fra Satan. Eller tøy ønta som er. Så vi ber god om hverje møter alle opp om djevelsens, Satans. I Efesos 6, det minnes sikkert hermannen her beint, vi kjøldre og svørre og sandalen og reim og lumalion. Bergeste møter, ja. Men jeg vil si eit, jeg vil gjerne understryke eit, og lurt nå vel etter. Kristus hever sikra av tøy ønta. Det er langt hent. Kristus hever sikra av ønta. Så det er ikke nær han skal gjøre i morgen, eller røyner gjøre det. Kristus hever sikra av ønta. Og det er det som vi ber om at vi kunne være en pastor av. Her som sier noen, han hever sikra av ønta. Djevelen er en slien nyrtrakka trappa makt. Bye. Han hever sikra av ønta. Det synes jeg ved deg. Så er det enda tøyte rujtje, valgte jo heiren om alle over. Amen.
Og en fagårde så det en doxologi, altså en stort lovprysende av gode, som nok sånn solmar hava, og flere brøv til Paulus enda eisen ved en doxologi. Herren vil så lytter opp på en måte som her. Hvis du lukker til henne i jøkken, du tog til rujtje, altså, God den sanne konkurren, og i ødlån rujtjon. Minst det rujtje, det inni og her. Først og fremst, inni og her. Her, til rujtje. Han konkur i ødlån rujtjon, vi som heilig anta. Han ui ødlån synen bøtnen, og brøyder okkom, ein og ein, så vidt være som han. Valde, altså, tutrujtje, valde. God hever alt valgt, ja. Men tid, det kommer ikke til uttrykk vi valgs nøyslo. Trump og kompani, det vi valgs nøyslo. God, hvordan nøyder han sitt valgt? Han utdønner vi kærlega, vi rettvise, vi sannleika. Således utdønner han sitt valgt. Måner også, ha? Heieren hadde næste år i arbeid. Du tykte rujtje valgte og heieren. Bærs god hever oppe på heier. Det betyr det at vi må lette fra oss atlan okkar heier. Jeg må lette atlan min heier med stoltlega, lette det alt der, gjør så real. Brent opp, gjør så real. Det dytt. Tøyn heieren, ikke min. Og så om atlar over. Han entrar vi en evnleika perspektivet, og så minner oss av vånene av Kristus, at vi skulle i atlar over tid være hjemme i bostaden som Jesus færden hjemme gjøre til oss. Og hvis jeg god, jeg husker om vi kanskje om det perspektivet, hvis jeg god skapte, bestemt på et år, så skapte jeg støtten der. Vi en år, liksom bare, så alle støttene til, liksom, ok, det er noe så kraftfullt gjørst. Hvis han gjør det hvis hun en år, og Jesus har brukt nå 2000 år på å bygge bosteder, hvordan går det? Hvordan godt er det ikke? Det er gå bosteder. Det er gå bosteder. Så jeg setter ned ivskriften til enda, jeg skal enda helt kjøtt. Ivskriften undran. Så det er nok ting som undran. Men det bønnen er veldig stort. Det er så nek som hun ikke nevner, som jeg kan huske meg at hun nevnte. Altså hun nevner ikke om heilig andan. Hun nevner ikke om å be for ungkon, ja, eisen ungkon. Sjukon skulle jeg si, ja. Hun nevner ikke om mission, ikke om evangelisering. Og hun nevner ikke om alle akkurat personlige tørver. Og vi er alle som halvtid er gitt, ja, hvis det er det som er. Vi er som vulkaner av tørven. Vi har sånne tørver og innskjør og krøv. Vi mangler sånne. Vi er om å breste, det er som en vulkan som er om å breste. En og ganger rundt så løs. Det er som, det nevner ikke ordentlig, det nevner bare brei. Brei. Jeg vet ikke om det er lagt mest til at 4 helten av bønnene, altså helten, altså det er 50%. Han snur seg om god. Altså, snur seg om feiren, snur seg om himlanar, det er flere, snur seg om heilanleika, og hans er rujtje, og hans er vilja. Altså, kom an, her kommer det til munn. Det kommer til sett noe helt. God, han møter dere av tørven. Han møter dere av tørven. Men det er ikke fokus i disse bønnene. Denne bønnene som aldri skal lære dere, minne er, og mer han tar vi bia. Så i ødla første halvan handler bare om god, hvordan han er, og hva han er, og hva han gjør, og hvordan han er heilaver, og så framveis. Helten! Og til bia, og til bønnemøte, så handler det om tørver, som vi har. Vi tar millioner av tørven. Ja, vi tar millioner. Det passer. Det er så.
Kanskje skulle vi lære en øyla trobla leksjo her på et. Øyla trobult prinsipp. Jeg tror ikke si at vi må måne i det i stand til arbeid. Så det er trobult, som er i utføren. Hetta, at vi skulle huske noe nek mer om god og hvor han tar vi bia. Og så i trygg om at han kjenner alle akkurat tørver, og han får teka seg av dem om vi bia eller ei. Vi tror også som jeg må bia kvanta for min økonomi til det sendes ut til. Til kan du skulle ikke vite av til, sånn høyre det for meg. Men tid, Matteus 6,8, til feir tykker veit, det sier Jesus som intro til feir var. Feir tykker veit hva tykker tørver, åren til bia han. Han veit det godt. Han vet det godt. Nå, ta Jesus tørver jeg bia, alla tøyina, så tørver okkon til eisen, sånn, mildt sagt. Men bøn måtte finnes tempos ut til som jeg sier det. Bøn snur seg ikke om å brøyta Guds vilja. Det snur seg om å brøyta mot hjert. Så er det vi for at innskja og troa det samme som Gud innskjer og troar etter. Bøn snur seg eisen om troaner, ja. Men ikke primært, ikke først og fremst, så kommer du i ærerett. Til at ære god, den fyrheltene bøn, fokus. Og alt annet lykke vil det gjøre oss mer lyk Kristus. Amen. Nå er det som fei var, og hun ble byen hersta, kollektivt, og til vi gjør det opptrykken alle, som vi kaller kyrkjøv, som vi kaller samkomstøv. Og i fleste, ikke alle, og i fleste kyrkjøv og samkom. Det kan bli en hardt, sammen til som har ho. Fæg var, til som i himmelen, heilat være navntøyt, kom i rydgetøyt, være viljetøyn, som i himmelen, så gjør. Gjev okken i det, okkara dagliga brei, fyrtje og sinter okkara, så vidt eisne fyrtje og taimon, og møte og sinta. Leia og ikke frestinger, men frelst og fra til ytla. Du er tøyte røyke, valgte og heiren, om atler hever. Amen. Og amen til mester, så være. Så være.